quando la cago vuol dire andare. Dai, te bro. Ok. Okay, the morning is... The morning in dag, så fikk jeg ikke vlogget noen ting, fordi jeg får sove meg til sånn 8 eller noe, så jeg fikk kjempedårlig tid på morgenen. Men nå har vi, i dag til onsdag, så har vi sett et boprosjekt, så et eller annet om fremtiden da, og ja, jeg og på grunn av masse greier så kom jeg på gruppe med Emma, så det var egentlig veldig bra. Så vi skal egentlig bare jobbe med sånn presentasjon om fremtiden vår, og sånn jobb og yrke og boplass, og bare budsjetter og alt det der, så liksom økonomi og litt sånn samfunnsfag og måte og alt det der. Så det prosjektet skal vi egentlig bare jobbe med, og vi gikk ned på biblioteket, så vi skal egentlig bare jobbe her. Så hvor mye klokka? Klokken er 10:55. Ja, så det her skal vi jobbe med i dag og i morgen, og presentere på onsdag og masse greier, så ja. Det var noen som kommenterte at jeg aldri gjør skolearbeid, at liksom at jeg nesten aldri gjør det. Og det er rett og slett fordi vi ikke har hatt noe særlig skole de siste ukene. For en gangs skyld, vi pleier alltid å ha veldig mye skole. Men vi har hatt ganske chill. Eller vi har hatt mye tentamen og sånn, men jeg føler det, det er sånn interessant for dere å se på hvis jeg gjør noe skolegreier. Nå skal dere få lov til å være med på skolearbeid de neste, i alle fall i dag og i morgen. Så ja, nå skal vi ta en pause. Og så bare, ja, kjøpe litt mat, eller jeg vet ikke om jeg skal ha noe da, men ja, vi lar egentlig bare siden ligge, så tar vi med Mac'en og sånt, sånt. Ikke det betatt, men det er faktisk veldig fint her. Men i alle fall, til de som hvis det var ment som at dere vil se mer skolegreier, eller at det bare virker som jeg ikke gidder å gjøre ting, så jeg gjør jo skolearbeid, men det har ikke vært noe særlig mye å gjøre. Ja, nå skal vi egentlig bare kjøpe Subway, så vi skal ikke bare spise det, så ja. Ja, nå er vi litt lei av det vi jobber med, og vi gjør veldig mye annet. Ja, nettet funker ikke, og tippet opp sammen opp. Så siden jeg ikke åpnet kalenderen på morgenen, så tenkte jeg bare å gjøre det nå. Har jeg vlogget nå, egentlig? Jeg vet ikke, jeg tror det er ganske lenge siden jeg vlogget, men jeg og Lise, vi gikk rett til skolen, så gikk jeg ned. Og eller vi møtte, for faen så mye jeg søker nå. Ja, jeg og Lise møtte hverandre rett til skolen. Vi sluttet de tidligere i dag, siden vi velger det selv. Så gikk vi og hentet noen greier som hun vant hos en sånn nail-ting. Det var nail-olje, ja. Og så har vi egentlig bare sett på YouTube og litt sånn. Jeg tror jeg fikk en tilhøyel etter. Her, den her fikk jo jeg i går, tror jeg. Nei, det er to forskjellige faen. Mamma har sett veldig mange highlightere da. Jeg tror ikke hun vet helt at det er highlightere, men den her har jeg fått før. Ja, jeg husker ikke hvilken jeg fikk i dag, men jeg fikk... Jo, jeg fikk den. Jeg fikk den i dag, og så fikk jeg den her i går, eller for to dager siden eller noe. Ja, jeg har veldig mange highlighter nå da, men det går fint, for jeg liker jo highlighter, men... Ja, ja, to nesten liker, men jeg fikk jo faktisk to kalendergaver enn deg, faktisk. Fordi jeg fikk sånn der teker på, så... Men ja, nå er klokka sånn 6:50, og Elise dro for kanskje sånn 10 minutter siden, eller noe sånt, jeg vet egentlig ikke helt, men... Jeg hadde egentlig bare på meg sånn black peel for mask, derfor jeg er litt sånn rød her. Så vi egentlig bare litt på YouTube. Vi har sett veldig mye på YouTube og bare snakket og litt sånn i dag. Men nå skal jeg egentlig bare se på Home and Away. Og jeg har også sett på Julekongen i dag, men jeg skal egentlig bare se på Home and Away og redigere litt, fordi som alle gjelder, jeg ligger bak fordi jeg gidder ikke gjøre det. Så som i går så kunne jeg redigert så mye, men jeg bare gadde ikke, så... Ja, men det er i hvert fall det jeg skal gjøre nå, så... Jeg er en rød potet, fordi... Jeg reagerer sånn på det, synes jeg skal det, men ja. Ok, i stedet så var jeg sykt dum. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg gjorde det en gang, men jeg kan sette en videosnapp av hva jeg gjorde. Eller bare bilder eller rett og slett. Men jeg skjønner ikke hvorfor jeg gjorde det. Så dum er jeg. For det første, fregner skal være ujevne og bare overalt. Hva er det her for noe? Og for det andre, jeg drev og brukte en sånn her, så det har blitt så masse... Hva er det jeg gjør med livet mitt? Ja, altså for det første, det så ikke bra ut, for det andre, jeg burde kanskje brukt en sånn ting du har i håret, jeg husker ikke hva det heter, flisklem eller noe sånt, jeg husker ikke hva det heter, eller et eller annet. Men jeg er ikke så smart, jeg finner på dumme ting, og jeg blir oppgitt av meg selv. Det hadde ikke blitt fint uansett hva jeg hadde gjort, men ja, ja. Men nå har jeg redigert ferdig vloggen fra når vi pierced øret til Matteo og Elise. Den tok veldig lang tid å redigere fordi at det var så mye klipp. Fordi vi holdt jo på med de ørene veldig lenge, så de tok nesten 3 timer å redigere. Når jeg redigerer vloggmissene, så pleier jeg ikke å bruke så lang tid, fordi at det er så mange videoer. Denne tok ekstremt lang tid, og jeg kunne nesten klart å redigere 2 vloggmiss på nesten samme tid. Ja, ja, men det går fint.
Og det verste at jeg ble ikke så fornøyd med bloggen en gang, men det går fint. Sånn får det bare være. I dag, resten av dagen, så skal jeg egentlig ikke gjøre så mye. Slapp av, se litt på The Vampire Diaries, of course, fordi enda jeg begynte på det i går igjen. Jeg har blitt helt obsessed. Jeg elsker The Vampire Diaries så utrolig høyt. Altså, de nærmeste av meg vet hvor høyt jeg elsker The Vampire Diaries. Det er sykt. Og så skal jeg ta meg en dusj, tror jeg. Det er egentlig det som skjer. Jeg tenker egentlig at vi bare kan snakkes i morgen. Så ja, ha det bra. Hallo og god morgen. Nå har jeg på meg baking, det er derfor jeg er helt hvit under øynene. Jeg tenkte å åpne kalenderen min nå mens jeg bare har baking på. Fordi jeg fikk lyst til å åpne den nå, så ja. I dag fikk jeg den siste sprayen av alle de tre make-up-sprayene, så i dag fikk jeg mist-sprayen. Ja, det var dagens. Nå vil jeg ikke fokusere på det, men ja. Jeg vet ikke om jeg sa i går at jeg skulle vlogge i dag også, når vi holdt på med det prosjektet. Men jeg tenker at det er ikke noe spesielt å vlogge egentlig, fordi i dag så skal vi egentlig enten her på skolen eller dra hjem til en av oss og jobbe, og jeg bare ser ikke noe interessant, så interessant med det, så jeg tror egentlig bare jeg ikke vlogger, og så snakkes vi etter skolen. Nå så er klokka litt før 2, og i dag så var jeg og Emma ferdig med det der settebordgreiene, sånn rundt 12:30, mellom 12:30 og 12:45, tror jeg. Men jeg bare var på skolen og bare kødde og bare var med de som var i klasserom og sånn. Og det var faktisk veldig gøy. Jeg kunne dratt hjem når jeg ville, men jeg bare ble igjen, for jeg hadde ingenting å gjøre hjemme egentlig, tenkte jeg. Og så bare, ja, jeg vet ikke helt hvorfor jeg ble igjen, men det var bare gøy, bare kødde rundt, så. Men nå kom jeg hjem for en stund siden, og jeg dro hjem sånn 13:45 kanskje. Og nå er klokka snart 2. Jeg skal redigere snart, men først så skal jeg se på dagens episode med Julekongen og kanskje Home and Away. Og så begynner jeg redigere på lørdagens vlogg. Så det er egentlig bare det som skjer nå. Nå har jeg sett ekstremt lenge siden sist, tror jeg. I dag så kommer det ikke til å bli så mye vlogging. Rett og slett fordi at nå er klokka sånn snart 5, og jeg skal egentlig bare spise litt pizza, og så klokka 17:30 så skal jeg på sånn skoleavslutning på skolen til Liana. Og jeg kommer ikke til å vlogge der, fordi det er veldig mange andre barn der som jeg regner med at ikke vil være på YouTube. Nå har jeg redigert, jeg har oppdatert Mac'en, så det tok liksom litt lang tid. Altså, akkurat nå så ser jeg som shit, men jeg har ikke tid til å begynne å sminke meg på nytt, før vi skal opp på denne avslutningen, så det er jo great, men jeg tenker egentlig at vi bare kan snakkes etter den. Ok, så nå har jeg vært på den juleavslutningen, og det var veldig koselig. Det var veldig flink, og det var veldig mye ulike talenter, og ja, det var sangdans, og litt sånn turning og triksing, og skuespill, og masse greier. Det var veldig gøy å se på. Veldig flink, og vi går i 3. klasse, liksom. Så ja, det var veldig gøy. Men nå er klokka sånn 7:30, og jeg husker ikke hvor tid. Jeg kom sikkert hjemme på sånn en halvtime siden eller noe. Jeg vet ikke helt hvor lenge jeg har vært hjemme, men nå har jeg bare fått lastet opp og lagt thumbnail og liksom fikset sånne ting da, til liksom sånn at jeg har fått lastet opp vloggen min fra 15. og 16. Og i dag er det jo 18. så jeg begynner liksom å, nå skal jeg begynne å redigere på 17. Jeg håper egentlig at 17. og 18. blir en 2-dagsvlogg, og at jeg får den ut i morgen, for da tror jeg ikke jeg ligger bak. Kanskje. Jeg vet ikke, nå forvirrer jeg meg selv. Men i alle fall, jeg skal egentlig bare begynne å redigere litt på den videoen jeg skal ha ut i morgen. Og jeg har skikkelig motivasjon for å redigere nå. Jeg vet ikke hvorfor, men nå så har jeg redigert ferdig absolutt alt jeg kan redigere. Og jeg har sykt lyst til å redigere mer, men jeg har ingenting mer å redigere. Og jeg får helt fnatt, men ja, jeg føler jeg snakker veldig mye om redigering i videoene mine. Men jeg skal prøve å ikke gjøre det like mye, men så tenker jeg at som en YouTuber, eller liksom, jeg vet ikke helt, YouTuber er kanskje litt rart å si, men en som lager videoer på YouTube da, det blir jo en YouTuber her. Samme det, så er det jo mye redigering, og da er jo det jeg gjør, og da må jeg nesten bare ta dere med på det og snakke litt om det. Men da får dere et litt innblikk, men jeg tenkte egentlig bare å dusje, fordi at jeg fikk veldig lyst til det nå. Ja, så får jeg bare finne ut hva jeg skal gjøre etter det, så. Jeg vet at jeg er helt svart under øynene, men bare ignorerer det, det er mascara fra i går. Men nå så er jeg dusja, og klokken er sånn 9:50, og om 10 minutter kommer det en ny Dawn Twins-video, som jeg er veldig excited over, fordi altså, jeg og Elise, vi er helt sånn obsession med dem. Men jeg skal egentlig bare se på den når det kommer, og så er det Vampire Diaries, som jeg også har fått helt obsession med nå, igjen, som jeg ser på for 5. gang. Ja, det er egentlig bare det resten av kvelden går til. Tenk at vi kan avslutte vloggen, så snakkes vi i morgen. Har ingen planer i morgen som jeg vet om, men jeg føler at jeg skal nå, så vi får egentlig bare se hva dagen bringer. Så snakkes vi i morgen den 19. november, så ja.